Hvis du er en av de som liker å se mye på TV, så har jeg et kjempegodt forslag til deg. Last ned gratisappen FilmOn Plus, som er en tjeneste som gir deg livesendt TV-sendinger innenfor mange forskjellige kategorier. La oss ta en titt. Jeg har lastet ned FilmOn Plus. Her kommer jeg inn, og her får jeg da TV-kanalene her borte til venstre. Kan jeg dra meg nedover og titte på forskjellige TV-kanaler, hvis jeg for eksempel vil se på BBC 1. Så trykker jeg på BBC 1, og så får jeg opp TV-sendinga fortløpende. Skal jeg slå av lyden, så vi ikke får det? Jeg kan bevege meg nedover her. Som dere ser, så er det mange forskjellige kategorier. Komedie, dokumentarer, tysk, fransk, italiensk, lifestyle, music, og så videre. Og så kan man egentlig bare klikke på den kanalen man ønsker å se på, og så får man den fortløpende inn. Ta litt tid mens den loader seg inn, og så streames disse kanalene direkte. Og om man tar bare en sånn dra ut, så får man bildet i storskjerm. Og her, for deg som ikke har alt for mange TV-kanaler hjemme, så er det også veldig mange TV-kanaler nedover her. Nyhetskanaler for eksempel, la oss se på Al Jazeera. Og jeg trykker på Al Jazeera og får den opp fortløpende nyhetsprogram. Dette her er fullt lovlige tjenester som sendes fra England, som vi da kan ta inn i Norge. Som du ser nedover her, så er det altså utrolig mange forskjellige kanaler, og det blir stadig flere. Og det er absolutt å anbefale applikasjonen FilmOn Plus. Finn inn, se på TV, kos deg med den. Og første gangen jeg har sett en så god tjeneste, så jeg velger faktisk å gi den hele karakter 7 av 10, denne tjenesten, i karakter.